God morgen. Jeg driver og lager meg frokost. Det er bare havregrøt med eple og blåbær, som er sånn pose som jeg bare tilsetter litt vann til og koker opp. Og jeg har, unnskyld, jeg har også lagd ferdig lunsjen, så jeg har tatt meg knekkebrød og kalkunpålegg. Så nå bare lagde jeg for at grøten min skal bli ferdig, og så skal jeg spise den mens jeg føner hår og sånne ting. Og så kommer snart Kenneth og henter meg sånn at vi kan dra på jobb sammen. Hallo, hallo! Vet ikke om Pia startet vloggen i dag, men i hvert fall, god morgen! Hei! God formiddag, god ettermiddag, når som helst du ser den her. Jeg har vært på jobb i dag. Nå har jeg filmet to videoer. Jeg har filmet What's on my iPhone, og så har jeg filmet en Plan with me-video. Og nå skal jeg tenke jeg skulle redigere videoen til i morgen, som er en innkjøpsvideo. Den ser dere i dag. Og så er klokka blitt to allerede. Tjoho. Tida går fort. Jeg skal hente Pia 4:15. Så er det bare fort hjem her, filme en matlagingsvideo, fordi vi skal filme middagen vår i dag. Så da skal vi filme den, og så skal jeg spise, og så skal jeg gå ut og gå på tur med det, som jeg nå har begynt å kalle. Som er ikke det for forbokstaven hans, men det er det for date. Så det er det jeg har tenkt å kalle det. Kan hende jeg komme på en bedre bokstav etter hvert. Men da skal jeg ut og gå tur sammen med han på Albi, og det gleder jeg meg til. Så, ja. Nå, som sagt, skal jeg bare sette meg og redigere. Prøve å få redigert kanskje et par videoer før jeg må kjøre. For jeg lovte Pia at jeg skulle ta og kutte opp og måle opp og sånn, alle ingrediensene som vi skal bruke til middagen før jeg hentet henne, sånn at alt er klart når vi kommer hjem. For det som er at jeg skulle egentlig kjøpe med meg noe hjem fra jobben. Jeg skulle egentlig hatt noe sopp. Men det glemte jeg, så vi må stoppe i butikken når jeg henter Pia. Hvis jeg blir ferdig med å redigere, løftestol. Hvis jeg blir ferdig med å redigere, så kan det hende jeg drar litt tidligere, sånn at jeg kan stoppe i butikken før jeg henter Pia. Vi får se. For når jeg først begynner å redigere, så blir jeg plutselig liksom virkelig in the zone. Og da glemmer jeg ofte det. Men da skal jeg i hvert fall sitte ned og redigere. 250 gram kylling i biter. 2,5 spiseskje mel. Salt, pepper og litt chilipulver. Vi dropper saltet. Smør. Kokt vann. Og kyllingbuljong. Det er kyllingbuljongen. Og butterdeig. Ja. Folkens, jeg har gjort det igjen. Guro har med å få meg til å gå i den fella her. Hun setter på denne The Voice Best Auditions ting, og så dro jo hun på daten sin, men nå så har jeg sittet kanskje den siste timen og sett på forskjellige sånne videoer, for at jeg blir jo helt borte vekk. Guro da. Jeg sitter fortsatt og venter på at Guro skal komme hjem fra hennes såkalte korte date. Og akkurat nå så sitter jeg og ser på Stevie McCrory. Jeg vet ikke om det er sånn han sier navnet sitt. Men han vant en av The Voice UK-sesongene. Og han synger så utrolig bra at jeg klarer... Nå har jeg bare sittet her og sett på han den siste halvtimen eller noe sånt nå. Så bare ser jeg på alt han har gjort i The Voice hele veien. For han er så søt og så charmerende, og han er skotsk, så jeg skjønner bare sånn cirka annethvert ord av hva han sier. Men han er utrolig flink til å synge, så jeg bare storkoser meg med det, mens jeg venter på å høre hvordan det gikk for Guro. Ja, vi gikk fra Framnes til Albi, og så gikk vi rundt på Albi, og så gikk vi fra Albi til Framnes igjen. Det tok oss 1 time og 20 minutter. Og så tok vi vår tur på Peppes og tok noe å drikke, og satt bare der og pratet og sånn, så det var kjempehyggelig. Så jeg var hjemme 10:30. Kort på 11. Ish. Jeg er så veldig på... Nei, rundt der. Men nok en veldig hyggelig kveld, og nå er jeg skikkelig, skikkelig trøtt. Det er nesten så jeg ligger og sover på kjøkkenbenken her. Så nå tenker jeg at jeg skal gå og legge meg.
Sånn at jeg ikke står opp alt for sent i morgen. Jeg skal ut og kjøre med mamma i morgen. Så det hørtes ut som at jeg ikke kan kjøre. Men vi skal prøve å finne en barnehage hun skal jobbe i. Ja. Så da sier vi natta her i dag. Tusen takk for at dere så på. Vi snakkes i morgen. And everything. Natta.